God kveld og velkommen til denne YouTube- og undervisningskanalen Jesus Corner til en ny sending i det mektige og det dyrebare navnet Jesus Kristus. Halleluja! Nå er det godt å være på lufta igjen, og spesielt når vi kjenner at han er her. Halleluja! Det handler om å være i ham. Det handler om å være i Jesus Kristus. Det handler om å være drevet av hans ånd, og at vi kjenner dette, dere driven ifra himlen, dere driven ifra ånden, og vi kjenner dette riktige nærværet av Guds fred og hans vidunderlige kjærlighet, denne aromaen som omgir oss når vi går på hans vei. Priset være Herrens hellige navn. I dag, venner, så skal jeg tale rundt et veldig viktig emne. Jeg har vært inne på lignende emner, men jeg skal utdype dette på en litt annen måte. Denne undervisningen er så viktig at det handler om liv med Gud eller ikke liv med Gud. Det handler om en riktig tro i forhold til det forsonende verk som er gjort av Jesus Kristus på korset, hvor selve livet er i sønnen. Og her er det mange som blander faderen og sønnen. Vi har fått livet i sønnen, lærer Guds ord oss. Jesus er også Gud, vil jeg kalle dette som en overskrift på det jeg skal tale om. Og la det ikke være noen tvil, Jesus er også guddommelig som Gud. Fordi han er sønnen, den enbårne, som da betyr den eneste. I de siste årene nå, så har en hellig ånd tatt meg med på en fantastisk reise i Guds ord. For å forstå det guddommelige bildet og forholdet som er mellom faderen og sønnen. Og først nå, gjennom et helt liv i troen på Jesus, i over 45 år i troen, så forstår jeg hvor nødvendig det er å se dette. For her er kraften i Gud. Men vi trenger å se Gud Fader separert i en skikkelse ifra sønnen. Hvis ikke, så kobles vi ikke på kraften i Gud. For da forenes vi ikke med Gud i den forsoningen som sønnen gjorde for oss og våre liv. Men nå kjenner jeg ham og kraften av hans oppstandelse i mitt liv. Nå kan jeg forkynne læren i troen på Jesus, Guds enbårne sønn. For ordet lærer oss om forsoningen på korset som går gjennom sønnens guddom alene. Og hvordan troen på sønnen alene skal kunne virke inn på våre liv i troen på Gud og Herren Jesu navn. Halleluja! Mange falske kristuser har gått ut ifra Satan som peker på en annen Jesus enn sønnen. De skiller ikke sønnen ifra Gud Faderen, og de gjør Faderen til den ene og samme som sønnen. Uten at vi ser hvem sønnen er, og hvem Faderen er, separert ifra hverandre i sitt virkeområde inn i forsoningen og i det himmelske, hvor Guds sønn nå er prest framfor Gud på våre vegne, så kan ikke kraften i vår forlikelse med sønnen virke inn i våre liv, hvor selve livet er i troen på Gud og sønnen. Alvoret med ikke skille mellom Gud og sønnen, er at da lager en seg selv en annen forsoning frem til Gud, hvor Gud selv sonet for våre synder, og ikke sønnen i seg selv, i sin guddommelighet som sønnen. Men Guds ord er klar på dette. Gud, han sendte sin sønn, ikke seg selv. Men Gud var i sønnen når han forsonte verden med seg selv. Dette er to forskjellige ting. Det var sønnen som døde for oss på korset. Det var sønnen som ble adskilt ifra Gud når han tok all verdens synd på seg. Det var sønnen som fikk all Guds vrede over seg selv for vår skyld.
Og det er ved troen på Jesus, Guds sønn, at vi har liv i Gud. For Jesus, Guds sønn, han er nå mellommann mellom den ene Gud og mennesker i troens pakt i sitt blod. Halleluja! Priset være ditt hellige navn, Fader. 1. Timoteus brev 2,5, bare som en bekreftelse. Der står det, det er en Gud og en mellommann mellom Gud og mennesker, mennesket Kristus Jesus. Men hvis det er en Gud, hvordan kan Jesus da være Gud? Jo, Jesus han er guddommelig, som Gud er guddommelig. Fordi han er Guds sønn, den enbårne. Vi må forstå Jesu ord. Jesus har fått det guddommelige livet i seg selv. Han er bærer av det guddommelige livet som Gud har i seg selv. Jesus bærer det samme gudelivet i seg som Gud gjør i sin arv. Fordi Gud har gitt ham det. Jesus avslører denne hemmelighet for oss. I Johannes kapittel 5, 26. Skal grunne litt på disse ordene, venner. Ta det til dere. Og så ser dere hva Jesus mener her. Her sier Jesus, slik som far har liv i seg selv, har han også gitt sønnen å ha liv i seg selv. Slik som far har liv i seg selv, har han også gitt sønnen å ha liv i seg selv. Altså, slik Gud har gudelivet i seg selv, i sin ånd, slik har han også gitt sønnen å ha gudelivet i seg selv, i sin ånd. For livet, det er i ånden, og Gud er ånd. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Og Jesus, han er en ånd med sin far. Jesus er av den evige Gud og far. Født ut av Gud, står det, i tidenes morgen. Som sønnen av den evige majestet. Derfor bærer han sitt fars navn, «Jeg er», som er Guds navn. Men selv om sønnen er guddommelig som Gud, så omtaler Guds ord Faderen som den ene sanne Gud, selv om sønnen også er Gud i sin arv. Jesus selv skiller seg ut fra det spørsmålet om Gud, og han kalte seg aldri for Gud, men alltid for sønnen. For han æres sin far som den ene sanne Gud. Halleluja! La oss slå litt opp her. Johannes 17. Priset være ditt hellige navn. Jeg takker deg, far i himmelen. Takker deg, Jesus, for at du viser oss den sanne veien, Herre. Priset være ditt hellige navn, Herre. Lovet være ditt hellige navn. Johannes 17,3 var det da. Og lytt nøye til Herren Jesu sine ord her. Og la det synke inn, slik at vi kan få tak i essensen i dette budskapet. 17,3. Her sier Jesus, dette er jo Jesu ypperste prestlige bønn, eller øverste prestlige bønn, blir mer riktig å si, før hans død, så sier han her, dette er det evige livet, at de kjenner deg, den eneste sanne Gud, og Jesus Kristus, ham som du har utsendt. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Lovet være ditt navn, Gud. Hvordan kan Jesus si at Faderen er den eneste sanne Gud? Jo, fordi Faderen er den eneste som alltid har vært til. Han har alle tings opphav, og han er far til alle, lærer Guds ord oss. Og her separerer Jesus seg på en måte ifra Gud, ved å si at han er sønnen. Men Jesus er allikevel en Gud i sin arv, for sønnen er guddommelig som Gud er guddommelig. Hvis ikke, så kunne ikke han båret våre synder på seg selv på korset. Men han uttales som Guds sønn, og Faderen som den høyeste majestet og Gud.
Ja, Jesus sa i Johannes kapittel 14, vers 1, «La ikke deres hjerte bli grepet av frykt. Tro på Gud og tro på meg.» Tro på Gud og tro på meg, sier Jesus. Og da omtaler han Gud for seg selv som en, og han selv, sønnen, som en, atskilt som to. Hadde han vært den samme som Faderen, så hadde han bare sagt, tro på meg, og ikke på Gud. For da hadde han vært Gud på like linje som sin far, men han sier ikke det. Han sier, tro på Gud, og tro på meg. Fordi Gud er en, og han selv er en som Guds sønn. Halleluja. Venner, vi må se Gud og sønnen for å ha del i det himmelske, og for å ha del i Jesus, Guds sønn, forsonende verk på korset. Men sønnen, han ser det ikke som et tilranet gode å være lik Gud. Fordi han som sønnen, den enbårne, han er jo guddommelig som Gud er guddommelig. Det er Jesus sin arv ifra Gud. Derfor står det også i Filipperbrevet, la oss bare ta med det i Jesu navn, halleluja. I Paulus brev til Filipperne, kapittel 2, og vers 6-11, der står det i Jesu navn. Han, altså Jesus, han som da han var i Guds skikkelse, ikke holdt det for et tilranet gode å være Gud lik. Men han uttømte seg selv, tok på seg en tjeners skikkelse, og han kom i menneskers likhet. Da han i sin fremtreden var funnet som et menneske, så fornedret han seg selv, og han ble lydig til døden, ja til døden på korset. Derfor har også Gud høyt opphøyet ham, og gitt ham navnet som er over ethvert navn. For at i Jesu navn skal hvert kne bøye seg, deres som er i det himmelske verden, og deres som er på jorden, og deres som er under jorden. Og for at hver tunge, hør, for at hver tunge skal bekjenne at Jesus Kristus er Herre, til Gud Faders ære. Amen. Gud har gjort Jesus til Herre, og vi bekjenner Jesus som Herre til Guds ære. Troen inkluderer alltid troen på Gud og sønnen. For sønnen, han er selve soningen. Han er veien til Gud og selve livet for oss. Og han er vår forlikelse med Gud. Uten Jesus, venner, så er vi ingenting. Guds ord lærer oss om Jesu guddommelighet som Gud og sønnen. Og Faderen som den høyeste og større Gud, han som er overhode og far til alle. Jesus sa i Johannes 14,28, «Jeg går til far, for far er større enn jeg.» Og Johannes 10, vers 29, så sier han, «Min far som har gitt dem til meg, han er større enn alle, og ingen er i stand til å rive dem ut av min fars hånd.» Jesus peker på Guds storhet som den evige og mektige majestet. En kraft som ingen er i stand til å stå imot. En kraft som er til og med større enn ham selv. Fordi Gud er en, og hans vesen er alene den høyeste. Men Jesus er den høyestes sønn, full av nåde og kraft ifra Gud. Halleluja! Alt er avhengig av Guds kraft. Også Jesus, Guds sønn, er avhengig av Guds kraft. Det var Guds kraft som reiste Jesus opp fra de døde, står det. Jesus reiste ikke seg selv opp av graven, men det var Gud som reiste han opp ved sin kraft. 1. Tessalonikerbrev, kapittel 1, skal vi slå opp i, for der står det litt. 1. Tessalonikerbrev. Kapittel 1 og vers 9-10 skal jeg ta tak i her. Ja. Ja, for de selv forteller om oss hvilken inngang vi fikk hos dere,
og hvordan dere vendte dere til Gud fra avgudene for å tjene den levende og sanne Gud, og til å vente på hans sønn fra himlene, han som Gud reiste opp fra de døde, Jesus, han som utfrir oss ifra den kommende vrede. Halleluja. Priset være Herrens navn. Jesus er Guds sønn, og det var Gud som reiste han opp fra de døde. Det var ikke Jesus som reiste seg selv opp, men Gud reiste ham opp, står det. Apostlenes gjerninger, kapittel 13, vers 29-30, så står det at når han hadde oppfylt alt som var skrevet om ham, så tok de ham ned fra treet, og de la ham i en grav. Men Gud reiste ham opp ifra de døde. 1. Korinterbrev, kapittel 6, vers 14, der står det, Gud reiste opp Herren, og skal også reise oss opp ved sin kraft. Amen. Venner, alt er lagt under Jesu føtter, og det er Gud den større som har lagt alt under Jesu føtter. Hvis vi tar 1. Korinterbrev, Jesu navn, halleluja. 1. Korinterbrev, kapittel 15, og vers 27-28. For han har lagt alle ting under hans føtter. Men når han sier alle ting er underlagt ham, så er det klart at det er han som har lagt alle ting under ham. Han har unntatt. Her skiller altså skriften far ifra sønn. At det er Gud har unntatt, for det er Gud som har lagt alt under sønnen. Men når nå alle ting er blitt underordnet ham, så skal også sønnen selv bli underordnet Gud, som la alle ting under ham. For at det Gud skal være alt i alle. Når Jesus har oppfylt sitt virkeområde, og hersket som konge, og lagt det siste fiende under sine føtter, så kommer enden når sønnen overlater riket tilbake til faderen, slik at Gud kan være alt de alle, og han selv underordner seg den levende Gud. Her ser vi at Gud skal være alt de alle, også sønnen. Selv om alt nå er underlagt Jesu navn, så er fremdeles Gud hodet over sønnen. For selv om Jesus er guddommelig som sønnen, og derav Gud, så er hans far den større Gud uten noe like og uten noen sammenligning. Og vi tilber Jesu Kristi Gud og far, som Paulus lærer oss, med takk ved Jesu navn. Det er en sann tilbedelse etter forsoningen på korset. For da går en inn for Gud på blodet og korsets grunnvoll, hvor vi er ett med Jesus, som han er ett med Gud sin far. Ved Jesu navn så har vi samme tilgang som Jesus har til Gud, gjennom ham. For vi er ved ham født på nytt i vår ånd, og vi har fått sønnekår, barnekår og sønnekår, datterkår innfor Gud. Vi er Guds barn ved Jesus Kristus, vår Herre. I den guddommelige ordning så er Jesus hele tiden vår mellommann. Gud aksepterer kun sin sønns blod og renhet for våre liv. For vi er vasket rene for våre synder i lammets blod. Derfor tilnærmer vi oss alltid Gud med takk ved Jesu navn. I Kolosserbrevet 3:17 så sier Paulus, «Hva dere enn gjør i ord eller gjerning, gjør alt i Herren Jesu navn, og takk Gud Faderen ved ham.» Takk himmelske far i Jesu navn for at du hjelper oss. Takk himmelske far for at du gir oss fremgang. Takk himmelske far for at du åpner opp våre hjerter for ordet. Vi ber i Jesu navn. Amen. Med takk Gud Faderen ved ham. Vi ber til vår far i himmelen, og vi takker ham ved Jesu navn. Når jeg fikk dåpen i den hellige ånd, da fikk jeg en unik mulighet til å tilbe Gud i ånd og sannhet. Jeg vil bare tale litt om dette, bare så vi ser den åndelige biten i det som omhandler Gud. Når ånden falt på meg, så begynte jeg å be i ånden,
i andre tungemål. Og jeg kjente at tilbedelsen var tilegnet min Gud og far, som er ånd. Å be i tunger, det er å be i ånden. Da ber vi i ånd og sannhet. For du kan kun be i ånd og sannhet ifra din ånd. Det er en ånd som er gjenfødt, og som er kontaktpunktet til Gud. Vår sjel og vår kropp, den er ikke født på nytt. En kan ikke be i ånd og sannhet utifra sjelens tankeliv og forstand, i det intellektuelle. For når vi taler i ånden i nye tunger, så taler vi direkte for Gud, står det. Paulus forklarer oss dette i 1. Korinterbrev, kapittel 14 og vers 2, så sier han, for den som taler i en tunge, han taler ikke for mennesker, men for Gud. For ingen forstår ham, men han taler hemmeligheter i ånden. Halleluja! Hvor vidunderlig det er å tale hemmeligheter i ånden med Gud. For en fantastisk mulighet Herren har gitt oss, så vi kan ha dette kontaktpunktet til Gud. Ja, Jesus sa, og la det ikke være noe tvil. La aldri noen stjele din søken etter tungetalen ifra deg, hvis du er der ute som ikke har mottatt denne gaven. La ingen stjele denne muligheten ifra deg, ved at de sier at det tungetalet ikke er for alle. Når Jesus gav oss misjonsbefalingen, så la han til gaven i å tale i tunger, og den er, venner, for alle dem som tror. Jesus sa i Markus 16, 17, «Disse tegn skal følge den som tror. I mitt navn skal de drive ut demoner, og de skal tale med nye tunger.» Halleluja! Apostlenes gjerninger 2, 4, der står det, «De ble alle fylt med den hellige ånd, og de begynte å tale i andre tunger, ettersom ånden gav dem å tale.» Gud er ånd, og han bor i et lys som ingen kan komme til, står det. Når vi ber til ham i ånden, da ber vi i ånd og sannhet. Derfor ber jeg mye hver eneste dag i tunger, og her kjenner jeg hvordan jeg bygges opp i mitt indre menneske, i min ånd, når jeg ber i tunger. Jeg er helt fullstendig avhengig av denne gaven. For det er så mye vi ikke ser og ikke vet hva vi skal be om. Vårt sinn er så begrenset. Men han, den hellige ånd, han vet. Han kommer til oss med hjelp. Og når vi da lar oss drive av ham, da ber vi ånden, og ikke med forstanden. Selv om vi selvsagt også skal be med forstanden, det er ikke det jeg sier. Men å be i ånden er veldig viktig, kjære venner. Ja, slik skal vi tilbe Gud, sier Jesus også. I Johannes kapittel 4, vers 23-24. Her møter Jesus da den samaritanske kvinnen ved brønnen. Og så sier Jesus noen bemerkelsesverdige ord til denne kvinnen, når han sitter ned her. Men en time kommer og er nå, sier mesteren, da de sanne tilbedere skal tilbe far i ånd og sannhet. For far søker dem som tilber ham slik. Gud er ånd, og de som tilber ham må tilbe i ånd og sannhet. Halleluja! Når vi tilber Gud i ånden, da tilber vi ham ikke med forstanden. Våre tanker er ikke med på det vi ber i denne tilstanden. Men den nye skapningen som er i oss, han ber da direkte til Gud, i ånd til ånd, for Gud er ånd. Og når du ber i din ånd, så står en da i direkte kontakt med Gud. Dette er en stilling som Gud ønsker alle hans barn skal være i. Ikke alle ber i tunger, men da begrenses en så fort av forstanden. Derfor er det så viktig å søke denne gaven, som jeg tror Gud ønsker å gi til alle mennesker. Halleluja! Vi skal be med forstanden, men også i ånden. Det er klart, vi har konkrete bønneemner, og vi er flere samlet, så ber vi med forstanden. Det kan være ting som dukker opp, som vi poengterer. Det kan være ting som vi løfter frem rundt dette som vi skal be om.
Så da står vi ikke alle der og ber i ånden, når vi er samlet til sammen. Når jeg er alene, så ber jeg mye i ånden. Og når jeg er samlet med mine søsken, så ber jeg med forstanden. Klart, har du tunger, tungenes gave med tydning, det er en helt annen gave. Da har en kanskje et budskap å gi, og så er det noen som har tydningen. Men da blir den tydningen gitt ut av ånden, så det kommer ut, så forstanden og ørene kan forstå hva ånden sier. Er du født på nytt, og du har gått i dåpens grav med Jesus, og du er døpt til hans navn, da står det at vi skal få den hellige ånds gave. Dette er for alle, og ikke bare for noen få utvalgte. Alle skal kunne kjenne Herren her. For Gud, står det, han gjør ingen forskjell på folk. Han er rik nok for alle som påkaller ham. En av de største løgnene Satan kommer med, det er når han tar skriftsteder, og han vrir dem ut av sin sammenheng. Og så bruker han dem som en gjeldende sannhet, for å få gjenfødte kristne til å ikke søke denne gaven. Et lite eksempel kan være når Paulus sier «Ikke alle taler i tunger», men så legger Paulus til «Jeg skulle ønske dere alle talte i tunger». Paulus oppfordret alle til å ta imot gaven til å tale i tunger. Ja, når han dro rundt, så ser du etter dåpen, når han er døpte mennesker, så la han hendene på dem, og de talte da alle i tunger. Vi må se skriften i en helhet. Du kan gå inn i apostelens gjerninger, og så kan du se der hva det innebar å få den hellige ånds gave, når de la hendene på dem. Og Paulus, han sier at det styrket forholdet til Gud. Og denne gaven er for alle som tror, sier Jesus. Ikke noen, men alle som tror. Satan vet at hvis den ikke ser og tror at denne gaven er for oss alle, så kan den heller ikke motta denne gaven. Derfor sender han ut sine tjenere med sine giftpiler, som skaper en vantro inn i hjertet, i en vranglære rundt tungetalen. Slik dreper han troens fulle visshet i hjertet til sine ofre. Er en usikker på om tungetalen er for alle, så burde han være meget forsiktig med hva han sier rundt den hellige ånd, venner. Han er hellig, og han er ren. Og er en usikker, for det kan han være, når en ser alt det rare som dukker opp i lærene i dag. Da skal en heller vokte sin tunge til en vet litt mer, og en skal be Gud om visdom i hjertet. Gjør ikke den hellige ånds sorg. For Gud, han gir oss visdom når vi ber til ham i tro. Han åpenbarer for oss alle hva som er rett. Jeg tror det personlige bønnespråket, som er til oppbyggelse av oss selv, som Paulus sa, den som ber i tunger bygger opp seg selv, det er et eget bønnespråk i ånden. Jeg tror at tunger er en gave som er for alle. Jeg vet det er for alle. Derfor skal vi søke den med stor iver. Men har en sittet under en forkynnelse, så sier den ikke er for alle. Da trenger en å bytte denne talestolen en har sittet og lyttet til, som har fått inn denne vantroen som gjør at den ikke kan ta imot tungetalen. Og så begynner en å høre på dem som taler et helt evangelie i tro. Paulus sine ord har blitt vridd og vrengt på så mye opp under tiden, ja så mye at de skal ha det til at ikke alle skal kunne motta denne gaven. Men jeg skal ikke gå alt for dypt inn i denne talen. Det er ikke det som egentlig er emnet her nå. Jeg har andre taler på dette emnet om tungetalen. Jeg kjente bare for å gå litt innom emnet av en eller annen grunn. For når vi styrkes i ånden, da ser vi også lys i ordet. For Guds ord er ånd når det levendegjøres av ånden. En liten ting til bare før jeg går videre til hovedbudskapet i talen. Bønn i ånden er viktig. Det finnes det ingen tvil om. Det ser jeg bare på mitt eget liv, hvordan den hellige ånd leder meg inn i bønn i ånden, når jeg ikke vet hva jeg skal be om. Ja, Paulus sier i Efeserbrevet 6,18, «Å be hver tid og stund med all bønn og påkallelse i ånden, slik
skal dere være våkne med all utholdenhet, sier han, og påkallelse for alle de hellige. Og så skiller Paulus når han sier i 1. Korinterbrev 14, 15-18, så sier han, jeg må slå opp der i Jesu navn. Halleluja. 14, og så var det 15-18. For om jeg ber i tunger, er det min ånd som ber, men min forstand er uten frukt. Hva innebærer da dette? Jeg vil be i ånden, men jeg vil også be med forstanden. Jeg vil synge i ånden, men jeg vil også synge med forstanden. Hvis du lovpriser i ånden, hvordan skal den som er uvitende der si amen til en takkebønn, når han ikke forstår hva du sier? For du ber sikkert takkebønn på en fin måte, men den andre, han blir ikke oppbygd. Jeg takker min Gud, jeg taler mer i tunger enn dere alle. Her sikter Paulus til det personlige bønnespråket i ånden, hvor ingen skjønner hva han ber, bare Gud alene. Og han peker på hvor viktig det er, men at vi også skal be med forstanden, så den rundt oss er forenet i sammen med oss i våre bønner. Halleluja. Priset være Herren selv i navn. Men vi går litt videre inn i hovedbudskapet i denne talen. I Jesu navn. Amen. Vi kjenner Gud etter ånden, og vi kjenner sønnen etter ånden. For det er den hellige ånd som herliggjør Jesus. Den hellige ånd, han tar av det som tilhører Jesus. Det som han har fått av sin far. Og han forkynner det for oss, lærte Jesus oss. For alt Gud har, det har sønnen. Derfor sier Jesus at alt det far har, det er også mitt. Når han sier det er mitt, så er det virkelig hans. Og så sier han, jeg og min far, vi er ett. Han sier ikke at jeg og min far, vi er én. For Gud er én, han er ikke flere. Men han sier, jeg og min far, vi er ett, sier han. Far og sønn, de er ett, og de virker som en enhet i det guddommelige. Jesus er sin Gud og fars høyre hånd. Men de er ikke en og den samme av den grunn. Når Jesus ble sendt til jorden av Gud, så var det Jesu Kristi ånd, sønnens ånd, som tok bolig i barnet. Det guddommelige ble da født som et menneske. Og barnet vokste opp og begynte å virke i det guddommelige i Jesu fars gjerninger. Her kommer enheten mellom Faderen og Sønnen inn. For Jesus han gjorde ingenting av seg selv. Bare det far viste ham. Johannes 5, vers 19, så står det, her sier Jesus, sannelig, sannelig, sier dere, sønnen kan ikke gjøre noe av seg selv, men bare det han ser far gjør. For det han gjør, det gjør sønnen likedan. Jesus, som står under sin fars myndighet, han virker sin fars gjerninger, som Gud og sønnen. Og han gjør alltid det Faderen vil. Gud og sønnen og den hellige ånd, de er ett. De er en enhet i guddommen. Men hør, hele denne enheten virker etter Faderens vilje alene. Når sønnen ber til sin Gud og far, så gir Gud Jesus alt det han ber om. Fordi han er sønnen. Gud Fader er hodet. Og han er Gud den allmektige. Og Bibelen lærer oss at han har hodet over alle ting. Han som sitter på tronen i himmelen. Og som alltid har vært eksisterende og vært til. Ingen er over ham. Og ingen er ved siden av Gud i kraft, makt og herlighet. For han er selve giveren til alt. Faderen er den større. Han som har overhodet til alle. Også til sønnen og til ånden. Og sønnen sitter ved Guds høyre hånd ved hans trone. Men hva sier da Gud selv om sønnen sin guddom?
For Jesus er guddommelig som Gud. Hvis vi leser Hebreerbrevet, så får vi egentlig et helt konkret svar på Jesus sin guddom og Faderens guddom. I Hebreerbrevet så ser vi hvordan Gud Fader kaller sønnen for Gud. Men så legger han til at han selv, Faderen, han er også sønnen sin Gud. Det er en grunn til at Jesus selv ber til sin Gud og sin far. Fordi Gud er Gud til alle, også til Jesus. Jesus er Gud i sin arv, og han er guddommelig som Gud, for han er gudesønnen. Og Gud selv sier at sønnen er Gud, og det er ingen i Bibelen som får denne tittelen av Gud, foruten om hans egen enbårne sønn. Alt det Gud har, har sønnen også del i. Men Bibelen lærer oss at det finnes visse ting som bare står under Guds egen autoritet og myndighet, og under ham alene. Ting Gud bare har for seg selv, sier Jesus. Ting som Faderen har underlagt sin egen myndighet, som selv sønnen eller englene i himmelen ikke kjenner til og vet om. Fordi Gud er én. Han er ikke flere. Han er ikke delt. Han er én. Og han er hodet til alt. Men hva sier da Gud om Jesus sin guddommelighet som Gud? La oss gå til Guds ord, så vi får ordentlig inn dette her. Og jeg vil da slå opp i Hebreerbrevet første kapittel. Her starter nemlig ordet med å vise oss hva Gud selv sier om sønnen. Og jeg vil lese da vers 8-9, venner, i Jesu navn. Og her står det. Men til sønnen, sier han. Her er altså Gud som taler. Men til sønnen, sier han. Din trone, Gud, står i evigheters evighet. En rettferdighet kongestav er et rikes kongestav. Du har elsket rettferdighet, og du har hatet lovløshet. Derfor har Gud, din Gud, salvet deg med gledens olje fremfor dine følgesvenner. Halleluja. Priset være Herrens navn. Her ser vi Gud tale til sønnen. Ja, selve skriften her starter med «Til sønnen», sier Gud. Og han sier om sin sønn «Din trone, Gud, står i all evighet». Dette sier han om sønnen. For Gud har gitt sønnen hans trone. Og han stadfester det med å si til sønnen, din trone Gud. Gud selv sier at sønnen er Gud, og at hans trone står i all evighet. Men, så legger han til, og dette skal vi merke oss. Derfor har Gud, din Gud, salvet deg med gledens olje fremfor dine følgesvenner. Så her lærer ordet oss at Jesus er Gud. Men han har selv en Gud i sin far, som står over ham, og som er større enn ham selv. For her sier Gud, din Gud har salvet deg, sier Faderen til sønnen. Og hvis noen skulle være i tvil om at Faderen også er Jesus sin Gud, så bør en lese grundigere i Guds ord og bemerke seg dette. Slik at en ser Gud vår far som den større Gud som står over alle, han som i sin myndighet, som Gud, den allmektige, sendte sin egen sønn, den enbårne, til jorden, fordi han elsket oss, slik at hver den som tror på sønnen, ikke skal gå fortapt, men få evig liv. Johannes 3,16. For så har Gud elsket verden. At han gav sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Dette er helt nødvendig å se Jesus som Guds sønn for å være i dette Jesu forsonende verk på korset, hvor Jesus som sønnen er selve soningen og veien til Gud. I seg selv som sønnen, i sin egen guddommelighet, så sonet Jesus for våre synder. Jesus var helt avhengig av sin Gud og far.
og han har alltid vært sammen med Gud. Det er kun en gang Jesus har vært separert ifra Gud, og det var når han tok all verdens synd på seg på korset. Da trakk Gud seg tilbake ifra sønnen, i det han ble såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Og straffen rammet ham, og Guds vrede, den rammet ham. Guds vrede og straff, hør venner, dette er viktig å se. Guds vrede og straff, den rammet ikke Gud selv i himmelen, men den rammet Jesus, Guds sønn, som er guddommelig som Gud. Og her i dette øyeblikk så ble Jesus, Guds sønn, gjort til synd for oss. Hør, Gud gjorde ikke seg selv til synd for oss. Da hadde vi ikke hatt noen soning for våre synder. Gud gjorde ikke seg selv til synd for oss. Men sønnen var Guds offerlam. Han som alene i seg selv var guddommelig som Gud. Han ble gjort til synd for oss, for at vi skulle få Guds rettferdighet gjennom sønnen. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Dette er så viktig, disse elementene som jeg er inne på nå. Det er så viktig. Hele frelsesverket hviler rundt på dette elementet. At det var sønnen som døde for oss. Så vi gjennom sønnen skal få Guds rettferdighet. Det var ikke Gud i himmelen selv, Fader, som døde for oss. Det var sønnen i sin guddommelighet som bar våre synder opp på korstreet. Og her så ropte Jesus i sin nød til sin Gud og far. Da ropte han ikke til seg selv eller til sin egen guddommelighet. Men han ropte ut sin fortvilelse og angst til en større far og Gud. Det står i Matteus kapittel 27, vers 46. Og der står det at omkring den niende time så ropte Jesus med høy stemme, Eli, Eli, lama sabachthania. Og det betyr, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Faderen er også Jesus sin Gud. Men det er heller ingen tvil om at Jesus også er guddommelig som Gud. Men Jesus har en Gud som står over ham selv, og det er Faderen. Det må vi aldri glemme. Og Faderen, han er en alene, overhodet til alt og alle. Hvis ikke Gud hadde vært en, så kunne ikke Jesus blitt en mellommann mellom Gud og menneske. Hvis Jesus hadde vært den ene og samme som sin far, hvordan kunne han da forsonet oss til vår Gud og far? Gud er en sanne evige Gud som alltid har vært til. Han som også var til før Jesus var til. For uten ham så finnes det ingen. Han har alle tings opphav og tilblivelse. Og han er far til alle. Og han har skapt alle ting ved sin sønn, Jesus Kristus. Ja, det står at Jesus, han var til før alt det skapte. Nei, det står, han ble født før alt det skapte. Jesus er født ut av Gud. Han er ikke skapt, han er født direkte ut av Gud. Derfor kalles Jesus for sønnen, som Gud, hans far, selv egenhendig har gjort til Herre. Og derfor kalles Faderen for Gud i Bibelen. Efeserbrevet 4-6 forklarer dette godt. Her snakker vi om det sanne nytestamentlige bildet, og der står det, det er en kropp, og det er Kristi legeme, og en ånd, den hellige ånd, slik dere ble kalt i et håp ved deres kall. Det er en Herre, Jesus, en tro og en dåp, og det er en Gud og alles far, Faderen, han som er over alle, gjennom alle og i dere alle. Halleluja! Gud er den ene som er over alle, sier Paulus, og som er i alle. Og vi lever for Gud ved Jesus Kristus. 1. Korinterbrev 8:6, der sier Paulus, så er det likevel for oss bare en Gud, vår far. Alle ting er av ham, og vi er til for ham. Det er en Herre, Jesus Kristus. Og alle ting er ved ham, og vi lever ved
ham. Halleluja. Her ser vi igjen Paulus skille ut sønnen ifra faderen i guddommen. Derfor, venner, utelukk aldri Gud i ditt fellesskap. Vårt fellesskap, det er med Gud, vår far, og hans elskede sønn, Jesus Kristus. Ikke bare Jesus, men Gud, vår far, og Herren Jesus Kristus. Jeg selv, jeg står under Kristus Jesus. Han er min Herre, han er min bror, og han er mitt overhode. Og jeg er min hustrus hode, hvor hun og jeg, vi er ett. Hvor vi lever som ett for Gud og Herren Jesus. Og Jesus, min Herre, han står under Gud, sier Paulus. Vår Gud, hans far, er hans hode. Dette sier Paulus i 1. Korinterbrev, kapittel 11, vers 3. Der sier han, men jeg vil dere skal vite at hver manns hode er Kristus. Kvinnens hode er mannen, og Kristi hode er Gud. Kristus, som betyr den som er salvet av Gud. Her ser vi Paulus trekke frem en hemmelighet om å være ett. For mannen og kvinnen er ett i ekteskapet. Og mannen er hodet. Her kommer det åndelige lover inn, som jeg ikke skal utdype så mye nå. Jeg har vært inne på de andre taler. Men i ekteskapet så er mann og kvinne ett, og mannen er da hodet. Likeså er Faderen og Sønnen ett. Hvor Gud er Kristi hode, står det. Så Faderen og Sønnen er ikke den samme i guddommen. De er to atskilte enheter i det guddommelige bildet, hvor det er Sønnen som forener oss med Gud. Jesus døde for våre synder som Sønnen, for at vi gjennom Sønnen skulle få livet i Gud. Jesu egen guddommelige rettferdighet ble oss til del ved at han tok den straffen som vi skulle ha tatt i vårt sted. Og i sin død på korset så fordømte han synden i kjødet, står det. I Romerbrevet 8,3 så står det, for det som var umulig for loven, her snakkes det da om den gamle pakt, det som var før troens nye pakt i Kristi blod. For det som var umulig for loven, fordi den var maktesløs på grunn av kjøttet. Det gjorde Gud, hør, da han sendte sin egen sønn i syndig kjøtts lignelse. For syndens skyld, og fordømte synden i kjøttet. Gud sendte ikke seg selv. Dette er så viktig å forstå og se, venner, så vi kan ta ut dette livet som er i sønnen. Gud sendte ikke seg selv, men han sendte sin egen guddommelige sønn. Og venner, her er også vårt fellesskap i Jesu forsonende verk på korset, hvor vi gjennom Jesus får tilgang til å kjenne Gud. For vårt fellesskap, det er med Gud, og det er med sønnen. Vi er en himmelsk familie, hvor Jesus er vår Herre. Han er vårt overhode, han er vår hyrde og bror, og han er vår beste venn. Det er ved ham vi lever for Gud. Og Gud selv, den høyeste, han er vår far. På grunn av det Jesus gjorde for oss, så har han blitt vår far. Og fellesskapet, venner, halleluja, det er med Gud og med sønnen. Jeg vil bare lese 1. Johannes 1,3 her. Det er så herlig vers, for det viser oss, det viser oss noe av det bildet. Og jeg kjenner jo selv i mitt eget liv hvor viktig fellesskapet med Faderen og Sønnen er. Jeg kjenner Faderen og Sønnen. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Guds ånd, Faderens nærvær, og så har du Sønnens nærvær. Det er en enhet her, men en kjenner det at den har fellesskap med Faderen og Sønnen og Den hellige ånd. Priset være Herren selv i navn. Johannes første brev, kapittel 1, vers 3, sa jeg, men jeg vil ta med vers 2 også. Jeg tar med vers 1 også. Det er tre vers der. Vers 1-3. Det som var fra begynnelsen, det som vi har hørt, og det vi har sett med våre øyne, det som vi har betraktet nøye,
og våre hender har rørt ved, om livets ord. Og livet ble åpenbart. Vi har sett det, vitner om det, og forkynner dere det evige livet. Det som var hos Faderen, og ble åpenbart for oss. Det vi har sett og hørt, det forkynner vi dere, for at også dere skal ha fellesskap med oss. Vårt fellesskap er med Faderen, hør, og hans sønn, Jesus Kristus. Priset være Gud og Lammet. Venner, det er et sant fellesskap. Derfor tilber vi Gud ved Jesu navn. For da har vi fellesskap med Faderen og Sønnen. Vi er forsonet med Gud i Kristus Jesus. Derfor ber vi til Gud, vår Far, med takk ved Jesu navn, lærer Guds ord oss. Kolosserbrevet 3,17. Hva dere enn gjør i ord eller gjerning, gjør alt i Herren Jesu navn, og takk Gud Faderen ved ham. Vi takker alltid Gud Fader i alle ting ved Jesu navn. Takk Far i himmelen for at du hjelper oss. Takk Far i himmelen for at du får kjenne deg og Jesus Kristus og kraften av hans oppstandelse i våre liv. Priset være Herrens hellige navn. La oss lese litt, bare så vi fortsetter å bygge på skriften. For hvis vi ikke bygger på Guds ord sannhet, så har vi ingenting, kjære venner. Jeg vil slå opp i Åpenbaringsboken. Og Johannes åpenbaring kapittel 1, det starter her. Og vers 4-6 vil jeg lese her i Jesu navn. Og her starter jo Jesus da sin rundreise gjennom menighetene. De syv menighetene. For dette er en hilsen til de syv menighetene. Og Jesus han da peker på forskjellige ting som krever omvendelse i disse menighetene. Men la oss lese her, 4-6, vers 4-6. Johannes til de sju menighetene i Asia. Nåde være med dere, og fred fra han som er og som var og som kommer, og fra de sju ånder som er foran hans trone, og fra Jesus Kristus, det troverdige vitne, den førstefødte av de døde, og herskeren over kongene på jorden, han som elsket oss og renset oss fra våre synder i sitt eget blod, og som har gjort oss til konger og prester for sin Gud og far, ham tilhører æren og herredømme i all evighet. Jesus har gjort oss til konger og prester for sin Gud og far. Vi er del med ham i løftene etter det han gjorde på Golgata på korset. For vi er forliket med Jesus i en blodpakt på korset. Ved Jesus, vår bror, vår Herre, vår Mester og vår Hyrde, så har vi nå sønnekår fremfor en levende Gud, eller datterkår. Vi er ett med Jesus, som Jesus er ett med sin far. Og i ham, ved ham, har vi liv i Gud, som han har liv i Gud. For Jesus er selve veien, og han er døren inn til Gud. Det er kun for Jesus at dørvokteren åpner opp døren. Det er kun ved ham at vi kan komme inn for vår Gud og far. Livet for oss, det er i Guds sønn, den enbårne. Derfor står det i 1. Johannes brev 5, vers 11. Hør, og dette er vitnesbyrdet. At Gud, altså Gud, den ene Gud, har gitt oss evig liv. Og dette livet er i hans sønn. En gang til. Og dette er vitnesbyrdet. At Gud har gitt oss evig liv. Og dette livet er i hans sønn. Halleluja. Prist være Herrens hellige navn. Livet er i sønnen. Vi lever ved sønnen. Vi ber til Gud ved Jesu navn. Vi takker Gud ved Jesu navn. Og vi tilber Gud med takk ved Jesu navn. Men vi ærer også sønnen som vi ærer Gud. Vi lovpriser sønnen, og vi opphøyer hans hellige og vidunderlige navn. Vi priser ham, og vi synger i våre hjerter for ham. Det er Guds mektige lam. Halleluja. Men den dype tilbedelsen,
den tilhører Faderen, han som er evig og som alltid har vært, han som gav sin egen sønn, den enbårne, fordi han elsket oss. For Jesus er vår øverste prest fremfor Gud i himmelen, og han ber i dag til Gud på våre vegne. Han er vår bror og mester og herre, for vi er alle av Gud, også sønnen er av den ene Gud, sier Guds ord. La oss lese litt her, så vi bygger videre her nå i Jesu navn. Og jeg vil da lese i Hebreerbrevet kapittel 2 i Jesu navn, vers 11-13. Halleluja. Jeg håper du får noe ut av dette, kjære venn, og at du får en velsignelse ut av disse ordene her. La det synke inn, så vi kan se Guds mektige lam og sønn, så vi kan ha livet i Kristus Jesus, så vi kan ha del i dette livet som er i sønnen. Priset være Herrens hellige navn. Vers 11-13 blir det. For både han som helliggjør og de som blir helliggjort er alle av en. Her står det altså at han som helliggjør og de som blir helliggjort er alle av en. Derfor skammer han seg ikke over å kalle dem søsken. Men han sier, jeg vil forkynne ditt navn for mine søsken. Midt i forsamlingen så vil jeg love deg. Det er Jesus som taler. Og dessuten, jeg vil sette min lit til ham. Jesus sier, han vil sette sin lit til Gud. Og dessuten, her er jeg og de barn som Gud har gitt meg. Siden, ja, her er de barn, er jeg og de barn som Gud har gitt meg. Halleluja. Jesus kaller oss for sine søsken. Selv om Jesu guddommelighet strekker seg langt forbi oss, så skammer ikke Jesus seg over å kalle oss for sine søsken, står det her. Fordi vi er alle av den ene Gud, står det her. Og fordi vi er født på nytt i ånden, gjennom Jesus, har vi fått barnekår innenfor Gud. Vi har blitt nye skapninger, helt nye skapninger, noe som aldri har vært til før. Så lever vi nå for Gud ved Jesus Kristus, vår bror og Herre, han som er vår hyrde og våre sjelers tilsynsmann. 1. Peters brev, kapittel 2, vers 25. Der sier Peter, for dere var lik sauer som hadde forvillet seg, men nå har dere vendt tilbake til ham som er hyrde og tilsynsmann for deres sjeler. Det er Jesus, venner, som er vår hyrde og som er tilsynsmann for våre sjeler. Det er Jesus som bærer oss og som går i forbønn for oss for far i himmelen. Og ved hans blod har vi renselse for våre synder. Uten Jesus så er vi ingenting. Uten Jesus så kan vi ingenting gjøre. For vi lever for Gud ved ham, og vi virker for Gud ved Jesu navn. Navnet Jesus er en utgitt salve for våre liv, og det representerer alt det Jesus gjorde på korset. For alle Guds løfter, de har fått sitt ja og amen i ham. Vi virker i dette navnet. Vi ber for syke i dette navnet. Vi driver ut onde ånder i dette navnet, og vi priser vår far og Gud med takk ved Jesu navn. Han er grunnen til at vi har liv med Gud. Han er grunnen til at vi er Guds barn. Han er grunnen til at våre navn er skrevet i livets bok hos Gud. For før verdens grunnvoll ble lagt, så var sønnen hos Gud. Han er ordet som var guddommelig som Gud, og som var hos Gud i forbindelsen, og som var Gud. Og Gud vår far og sønnen, han så oss i ånden, og Gud utvalgte oss til å arve frelsen ved sønnen. Halleluja. Efeserbrevet, kapittel 1. Jeg vil slå opp der i Jesu navn. Halleluja. Priset være ditt hellige navn, Herre. Vi takker deg, og vi priser deg. Efeserbrevet, kapittel 1. Og
Jeg vil lese vers 2-14. Jeg synes det er så fantastiske ord, det som står her. Og la disse ordene synke inn i Jesu navn. Amen. Vers 2-14. Nåde være med dere, og fred fra Gud, vår far, og Herren Jesus Kristus. Lovet være vår Herre, Jesus Kristus, sin Gud og far. Han har velsignet oss med all åndelig velsignelse i den himmelske verden, i Kristus. Slik han utvalgte oss i ham, før verdens grunnvoll ble lagt, for at vi skulle være hellige og ulastelige for ham i kjærlighet. Ved Jesus Kristus har han forutbestemt oss til barnekår hos seg, etter sin viljes gode velbehag, til pris for sin nådes herlighet. Ved den tok han oss til nåde i den elskede. I ham har vi forløsningen, ved hans blod tilgivelse for overtredelsene, etter hans nådes rikdom. Denne nåde lot han tilfalle oss i rikt mål med all visdom og innsikt, etter at han har gjort sin viljes mysterium kjent for oss, etter sitt gode velbehag, som han hadde bestemt hos seg selv, om en husholdning som hører tidenes fylde til, til å sammenfatte alt til ett i Kristus, både det som er i himlene og det som er på jorden, i ham. I ham har vi også fått en arv, ved at vi ble forutbestemt til det etter hans bestemte hensikt, han som utfører alle ting etter sin viljes plan. For at vi som tidligere hadde satt vår håp til Kristus, skulle være til lov og pris for hans herlighet. I ham ble også dere, etter at dere fikk høre sannhetens ord, det som er evangeliet om deres frelse. I ham ble også dere, da dere kom til tro, beseglet med den hellige ånd, løftes ånd, som er pantet på vår arv inntil forløsningen av eiendomsfolket, til pris for hans herlighet. Halleluja! Venner, ingen vet hvem Faderen er utenom Sønnen, og den som Sønnen vil åpenbare ham for, sier Jesus. Og når Sønnen åpenbarer Faderen for oss, først da får vi et sant fellesskap med Gud og Sønnen. Dette ble så viktig for meg. Når Jesus åpenbarte Faderen for meg, da kjente jeg at fellesskapet ble fullkomment. For da fikk jeg dette fellesskapet med Faderen og Sønnen. Halleluja! Og her, dette fellesskapet kan vi da kun ha i ånden. Den hellige ånd, han kommer til oss. Og den hellige ånd, han herliggjør alltid Jesus. Han tar av det som tilhører Jesus, det Jesus har fått av far. Og han herliggjør navnet Jesus. Og når vi er innenfor Gud, og vi ber til vår far og Gud ved Jesu navn, så kjenner vi at vi har dette fantastiske fellesskapet med Gud og med Sønnen. Jesus er ordet som åpenbarer Gud for oss. Han er ordets forløsning. Han er ordet som var hos Gud i forbindelsen. Han som ble født av Gud, og som var i Faderens favn. Og dette ordet var også Gud, for Sønnen er guddommelig som Gud er guddommelig. Johannes 6:27-29, der sier Jesus, vi skal slå opp der. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Johannes kapittel 6, og vers 27. Der sier Jesus, arbeid ikke for den mat som forgår, men for den mat som varer til evig liv. Den menneskesønnen skal gi dere, for Gud far har satt sitt seil på ham. Da sa de til ham, hva skal vi gjøre for å gjøre Guds gjerninger? Jesus svarte dem, dette er Guds gjerninger. Hør.
Tro på ham som Gud har sendt. Derfor sa de til ham, hvilket tegn gjør så du, så vi kan se det og tro deg, hva du gjør? Vers 28 skal jeg stoppe på. Jeg leste litt for langt. Dette er Guds gjerninger. Tro på ham som Gud har sendt, sier Jesus. Tro på ham som Gud har sendt. Sønnen, Jesus Kristus, Messias, den salvede. Han som ble salvet av Gud, og som er i Faderens favn. Ordet som også er Gud, og som ble til et menneske. Livet er i Sønnen, for ved ham lever vi i forsoningen og forlikelse med Gud. Han er selve veien til Gud. Vi er ett med Jesus, som han er ett med Gud. Og i ham har vi også barnekår og liv med Gud. Halleluja! Priset være Herrens navn. Himmelske Far, vi kommer inn på din hellige trone, på blodets grunn, i Jesu Kristi hellige navn. Fader, vi ber, Fader, om at du ved din ånd må gi oss åpenbaring i hjertet, så vi kan kjenne deg, den ene leve sanne Gud, og Herren Jesus Kristus, Guds enbårne sønn. Herre, Fader, at vi kan kjenne Jesus, din sønn, og kraften av hans oppstandelse i våre liv. Far, vi ber i Jesu navn. Åpenbar fellesskapet, så at vi kan ha vårt fellesskap med deg, Gud, og med Jesus Kristus, din sønn. Fader, jeg ber for dem der ute, Fader, at de må kjenne deg, Fader. Herre, at vi må komme nær til deg, Far. At du må utøse av din hellige ånd, Fader. Fyll oss opp, Herre, med kraft og med styrke i Jesu Kristi hellige navn. Fyll oss opp, Far, så vi kan være vitner om Jesus Kristus like til jordens ender. Så vi kan gå ut der ute og leve dette vidunderlige Kristuslivet. Priset være Gud og Lammet. Lovet være Herren Israels Gud. Halleluja. I Jesu navn. Amen. Da sier jeg på gjensyn, venner. Så håper jeg dere fikk noe ut av den talen. Så er jeg snart tilbake med mer. I Jesu navn. Amen.